Hallo og velkommen tilbake til Vloggmars. I dag så tenkte jeg å snakke om hvordan man lager gode skrekkspill. For i fjor så tok jeg å snakke om problemene med skrekkspill. Og jeg vil si at det her to videoene henger litt ihop, selv om de kan ses på som enkeltstående videoer. Uansett, jeg hadde en god del problem med skrekkspill, og derfor tenkte jeg at i år så kunne jeg gi dere en løsning på problemet. Jeg vet ikke helt. Punkt 1 er kutt ut jumpscares. Eller i alle fall kutt ned på jumpscares. Fordi at det er så mange skrekkspill som bare bruker jumpscares til å skremme folk. Og det blir så fort kjedelig. Det er liksom ikke, kan man si, verdig på et vis. Og det samme med skrekkfilmer, fordi det er veldig masse jumpscares. Filmen trenger ikke å være creepy en gang. Det er bare, plutselig går det en person forbi kamera, eller bak liksom hovedpersonen, eller noe sånt der. Og folk skvetter fordi at det skjer noe plutselig. Men det er ikke skummelt. Det er liksom bare at folk skvetter litt, og så, åja, hæ. Så skummelt, eller en sånn. Og det, jeg vet ikke, det er en veldig billig form for skrekk. Og jeg synes at det er alt for kjedelig, rett og slett. Nummer to er variasjon. Fordi en av de tingene som går igjen til meg når det kommer til skrekkspill, er at det er fort blir kjedelig. Fordi at når du begynner med et nytt skrekkspill, så er alt nytt. Og alt spennende, og mest sannsynlig også litt skummelt, fordi at du vet ikke hva du skal forvente. Og da er liksom det er skrekken her oppe, sant? Men så etter hvert, så blir du vant til det, du finner ut hvordan fiendene fungerer, og da går liksom den skrekk-greia litt nedover. Men hvis det da er litt variasjon, at det kommer nye fiender, eller veldig variasjon på maps og sånn der, så går den opp igjen. Og så går det litt ned, og så opp igjen. Og så, ja, da blir det liksom litt mer jevnt den der følelsen av skrekk, rett og slett. Og det er veldig greit, fordi at det du er redd for er veldig ofte det ukjente. Altså, hvordan fungerer de? Hva kan de gjøre med meg? Hva kommer til å skje hvis de får tak i meg, ikke sant? Men hvis du vet det, så er det ikke så skummelt. Og nummer tre er en interessant story, fordi at veldig mange skrekkspill har en veldig tynn bakgrunnsstory, og bare enten fokusere på jumpscares, eller noe sånn der type ting. Og da blir det fort kjedelig hvis det er en veldig, veldig tynn story. Fordi at du må jo ha motivasjonen til å komme deg videre i spillet, og liksom komme deg forbi de skumle sakerne, og sakte men sikkert finne ut hva som skjer, og for eksempel plukke opp clues og sånn der type ting. Det er sånne der greier jeg liker. Alien Isolation, for eksempel, der driver du og plukker opp masse ting og finner ut etter hvert hva er det som har skjedd her, og sånn der. Og jeg tror også Amnesia, for eksempel, der er det også en god del story. Og jeg vet ikke, jeg har ikke spilt Amnesia, jeg har bare sett YouTube-videoer fra det. Men det virker liksom som en ganske interessant story. Men jeg vet ikke, jeg er ikke noe superkjent med det spillet, men det er veldig viktig med en god story, fordi at du må liksom pushe deg gjennom ganske mye i et skrekkspill. Og er det ikke interessant nok, så er det veldig greit å bare, ok, nå har jeg spilt det litt, det var ikke så artig, det har vært litt kjedelig etter hvert. Og det har kanskje vært for vanskelig, jeg orker ikke mer, det er ikke verdt det liksom, jeg bruker for lang tid. Og da slutter jo folk å spille det, da blir de aldri ferdig med det. Så det å ha en skikkelig bra story er veldig, veldig viktig. Så det var vel egentlig mine tre punkt som jeg kom på. Kanskje du har noen tanker om hva som gjør gode skrekkspill god? du får kommentere under hva du synes. Er det noen punkt jeg kanskje har glemt? Kan hende. Og i dag så vil jeg også gjerne se på hva de andre som holder på med Vloggmars synes er det beste skrekkspillet som de har spilt. Det beste skrekkspillet jeg har prøvd må være Among the Sleep. Det er fra Hamar-studioet Krillbite, så altså det er norsk produsert.
Det er uten dere teite jumpscares, som er i veldig, veldig mange skrekkspill. Det er bare en veldig ekkel stemning store deler av spillet. Det beste skrekkspillet jeg har spilt må være Resident Evil 4. Hvorfor? Ikke noe spesiell grunn egentlig. Altså, jeg har jo... Altså, det som trakk meg inn i det spillet var litt med storyen og karakterene, og at jeg klarte å spille meg gjennom faktisk. For det er ofte jeg ikke gjør en kommentar skrekkspill, altså. Og takk for at dere så på. Husk å sjekke ut de andre Vlogmars-videoene. Ikke bare mine, men de andre sine også. Og så snakkes vi i neste episode. Ha det bra!